Hej, jeg heter Assa og jeg underviser i Kjøsnegi og hvordan du kan gjøre en fotobok. Dette her en fotobok. Dette dømer med en fotobok til meg. Her i 2012 har jeg gjort tidlig alle mine mynter som jeg har tidlig i 2012 og kortet ut av bokene. I stedet for å lytte av teltene eller av telefonene, så kan vi kortet ut en fotobok så vi kan hitte og få mer glede av det. Og av Skynon, som vi bare nå har, kan man komma och lära i vitrutcha sätta pastar lära hur man kan göra så fotobok en sån fotobok och ta ena så kräft att du då är lyssna till telten annars får lära vi simpelt hur man gör en fotobok du kan ta mynter vid från en färdrömmes eller en föringardag eller badnadope eller något sånt Sky som vi bara nu har är till pensionister eller till andra som vill ha lyssna bättre tog än vanligt och så hvis man lærer at gjøre fotobok, så er det bare å komme. Forryttet som man tenker ned og kjøpes, men det koster ikke hver for å kjøpe en bok. Vær velkommen og lær at gjøre fotobøker.